Alltså så hände. Det må ju ha gått på den kinoen. Och Trude går på kaféet på. Hon stack nog armen sin under hans så det gick arm i arm. Men jag trodde att de ledde kvarandra. Det var tjocka lejare någon av det. Och jag tror knappt att han någon gång hällt mig i hånd då. Det så han inte måtte. När man skulle gå över Glatteberg eller skulle hon bo i robåten eller i land. Då tog han mig nog i hånd då. Men inte när man gick hem över de bratte backarna. Och han hade en stor fiskehånk och jag hade lite. Och jag hade lärt att sticka hässjesträng genom ögon på fisken slik att de skulle hänga skickligt. Nej, då hällt han mig inte i hånd då. Själv om jag syns det var tomt stund och liten och kortbent så jag var. Och runt kring livet. Där sa de i alla fall. Men jag var inte så ond att jag inte kunde se honom att pissa. För det var målet på verkligt tjock. Att du inte kunde se honom när du pissade. Men då kunde jag. Då hade jag försikrat mig med en gång jag hört om det. Men jag hörte ju om det så inte kunde då. Som inte jag har sett honom på flera år. Och då lurte jag på Gustav Ekte. Och ni började stå där med att famla med händerna. Och äntligen fann han. Och äntligen fann tak i honom. Hur i himmelen snabbt kunde de styra strålorätt, ett mysterium utan like. Men detta var det gudarna som lärde mig och inte dig hemma. Jag tror knappt de lärde mig att pissa skickligt. Jag vet att så rädde de var för en team. Då är en team av fysiska och då så bärde du själv hade något med. Och då får mig det att lura på mig någon gång fick en kläm eller om gudar på min ålder någon gång vart klämde. Eller gutan i 100 år och för mig. Jag tror inte då. Jag huskar det inte i alla fall. Inte att någon klämte mig. Han kan inte ha gjort det. För då ville käggstubban hans vore ett minne i huden min. Och det är det inte. Men lukta hans minns jag. För det är nätten han av grunnar så inte jag känner eller minnes. Men så jag tror var att jag hade feber och fantasier. Kom och la sig i sängen mig. Och hade på sig den evinnliga singletskjort och lukta av svett om man. Men heller inte då fick jag en kläm. Och det är därför jag framdeles stöter det både framant och lite fråstöjtande och som alltid det samma manliga vänner mina ger mig en kläm. Jag vänder mig aldrig till skraping av käggstubb mot käggstubb. Eller lukt av aftershave i nasen. Och därför tror jag heller inte att han gick hand i hand med henne. Genom Haraldsgator eller Stripor. Så det visste också varken denna eller andra kvällar. Men de må ju närma sig varandra. De må ju ha gjort det. Jag gjorde levande bevis. Det kan inte ha varit länge efter att de möttes på hotellet. Någon veka kan ändå, en månad eller två, att han första gång varit med henne hem. Till stan där hon var född och vuxit upp. Se hon för de första sekunder då hon stod med ryggen till att torka stöv av bilder av de tre fiskarna visste att detta var man hon skulle leva samman med. Och han hade gett upp alla drömmar för om att få se Kobe och Singapore och alla de andra städerna som stod i chipslistorna i alla aviser längs norska kusten. Så att kona och unga hela tiden kunde veta hur man låg och lasta. Och hur han var på vägen och lasta var ombord. Det kanske har brukt lång tid att bestämma sig. Och när det först var upp och avgjort att de skulle akta och ära kvarandra till döden skilde de åt. Måtte ju finna sig en stad bu. Och han måtte få ett arbete. Och skulle få sig en stad bu. Kunde lika gott vara hemma och henne på loftsrummet. I det gamla västlandshuset. Så låg 100 meter ovanför stranden. Och långt i förnärmaste butik. Det fick de säkert bo gratis. Och där kunde han få sig arbete. Inte ett ord fortalte han mig. Om sitt första möte med svigarföräldrar. Den gamla svartklädda runda kono och den mer högreste tunne man som alltid klädde sig i röjtjejacka och konstant patta på en sur pipa. Och jag fick mig aldrig till att spörja. De var väl skeptiska det och då de hörde dialekten
og merket seg den utenlandske utsjånaden, og forstod at han var sjømann som hadde vært i hamnebyer i både øst og vest. Og hva kunne han ikke ha opplevd? Og ville han nå slå seg til ro her på denne gudsforlatende staden, og kunne ikke funnet seg en bygdemann med partier og de mange frakteskutene som staden var vigheten for, en som kom hjem hver onsdag og fredag slik andre folk plagierer. For hva annet arbeid hadde han tenkt å få seg her? Her var det ikke annet enn steinarbeid og fiske. Hvis du ikke hadde noen skrinne mål med jord og litt skog attåt. Men de må jo ha tatt imot han. De skjønner vel at det ikke var noe vits i å protestere for de kjente dotteren. Og når hun bestemte seg for noe, så var det slik. Og aldri hadde de sett ned mer bestemt enn nå. Og forelsket var de visst også. Ja, mor hadde aldri sett på maken at jeg kan oppføre seg så tullete av en vaksen jenta. For vaksen var hun jo, og godt og vel giftemoden, over 20 og så var. Han fikk ligge på det ene rommet til guttene. De hadde jo ikke bruk for det lenger. Gifte så de var alle uten han yngste, og han fant seg visst aldri kvinnfolk som ble utfolk. Og så fikk hun ligge på jenterommet. For det var greit nok at de skulle gifte seg, og han virket jo både snill og klok, men at de skulle dele rom, da kom ikke på tale. Ikke for presten hadde sagt sitt, og alt var rett etter skriften, og var de noe bedre de karene de andre døtrene hadde funnet seg, selv om hun hadde hørt at hun aldri helt kunne stole på disse nordlendingene. Så var det jo folk de gjorde. Det var ikke for da. Var han ikke nordlending, en onkel hennes også, kan hende. Og han var jo både en kristen og skikkelig mann. Og ingen helt bedre vitnemål på møtet enn han, selv om han ikke var av de flittigaste til å jobbe. Og da var ikke den gravfyr han ikke møtte frem jo helt flammende tale om hva pinsle og elende som ville møte de som ikke vende seg om til den rette troen, for han kom og hentet dem. Han som med visse ville komme når du minst ventet det, som en tjuv om natten. Han var vel i det de kaller for en drømmer, og han hadde de for bedre grep om det andelige enn det kroppslige, men så fikk han det nå til å gå rundt likevel, og flinke med hendene var han, for all del, om han bare gadde å bruke litt noe. Nei, for å si det så det var, så likte jo også denne karen som dotteren hadde kommet hjem med. Fin å se til var han, rene filmstjerner, var det ikke da de sa? Nå til dags. Ikke da at hun hadde sett filmen fri og bevare meg, men det skulle nok passe seg at hun skulle gå på kino, gamle kjæren jo. Hva skulle de ha sagt i bedehuset da? Og sjømannsforeningen? Hun hadde vært puttende utkjemte resten av livet. Nei, hun hadde aldri sett sin fot i da ungdomshuset. Jo, aldri skulle de se henne der. Det var galt nok at både eldste gutten og yngste jente støtt skulle holde på med disse revyene der. Jo, kunne nok vega at hun stundet hadde lyst til å gå og se hva de drev med. For flinke skulle de være, og løgne, og sånn skulle være en mester til å skrive songer og sketsjer. Ja, det hadde vært da, sa at han, jamen, sant, ikke la mange fingre i middel når han sång ut om både handelsmann og lensmann og presten for den del. Og det at dotteren sång jo så fint, sa de. Ja, det hadde hun hørt selv. Nå satt hun i stovet og øvde på disse visene. Hun hadde jo måttet flire mer enn en gang når hun stod på kjøkkenet. Bødde ved grytene, men ikke så de så. Nei, da skulle hun ikke ha på seg. Men hun kunne nå ha brukt stemmer til å synge litt mettnere sånger enn de dotter og sånger på ungdomshuset. Stemmer hadde hun fått fra mor, ja. Det var ikke vanskelig å høre, da sa alle. Hun hadde nok sunget for folk mer enn en gang i ungdommen selv, hun, for den del. Både i kor og solo. Mer enn et øye hadde vært vått når hun sång solo på hvilken venn jeg har i Jesus, og særlig, obli hos meg. Men det var den gang da. Og selv om de mer enn en gang hadde spurt om hun ikke skulle være med i musikken, så hadde hun takket nei. Ikke for da hun skulle ha litt tritt med dem, men hvorfor skal hun gamle levende stå der og synge sammen med de fine konene, hatterdamene? Hva ville de sagt? Hvem trodde det? Hvem trodde hun at hun var? Og så var det jo ungene da. Noen måtte jo se til deg, for han brydde seg jo ikke. Så hadde han noe slikt å tenke på da. Det var ikke alltid like lett å skaffe penger til mat eller få seg jobb. Den gjorde og ga noe lite av seg.
Ja, de skulle bare visst hvor hun hadde sletet for å få endene til å møtes, og det var mer enn en gang hun hadde måttet gå hjem etter å ha fått nei i neven jo handelsmannen og Obama for borger i veka til. Men så fikk han seg noe dette veiarbeidet, og ja, da hjelpte jo godt, så slapp de å offre de siste levende. Men det hadde nå kommet seg det siste nå, når de var for noe reier alle. Nei, hun skulle ikke klage, det var det som hadde det verre, da hadde hun sett. At dotter kom hjem og forlovet med denne vilt fremmende sjømann, hadde hun ikke ventet. Hun kvakk godt, og de kom gående, ja. Vi gikk da, for at hun hadde ikke sagt et ord på forhånd. De kom bare spankulerende nedover veien, så ingenting hadde hendt. Hun skulle likt å sitt nabo, ansiktet til nabokonen. De fikk sikkert vatten på møller. Forstår de nok? Hun var ganske flate selv også. Der hun sto ute i tunet og ante fri og ingen fare, og så hun brått ønsket. Dotter kom nedover veien sammen med en mann hun ikke hadde sett før. Og så fikk hun høre at de var forlovet. Hørt på matchen. Det skulle vært i hennes tid. Han hadde skapt seg gal faren da, og jaget både henne og frieren på død, om så hadde hendt. Men hun så jo at det var en kjekke kar. Han smilte så fint og var så høflig at det var lystig da. Han må komme fra en fin heim, var det første hun hadde tenkt. Men så fikk hun jo vete at han knapt var kommet inn for noen heim i det hele tatt. Begge foreldre var død, da var ganske liten. Tenka seg til for en skjebne, og det var visst mye verre stelt i matveien enn da hun noen gang hadde vært. Så hadde hun vært heldig, hun. Når hun tenkte på hvordan det kunne gått ned i livet, for hadde ikke mor funnet seg en mann som ville gifte seg med en jenta med en løsunge, så er det ikke godt å si hva som hadde hendt. Og far, far hadde han vært for henne, god som noen, selv om han ikke var det i blod. Og selv hadde jo ikke visst at han var stedfar hennes før hun var konfirmert og velset da. Hun hadde hørt om at de kviska om det i krønene, at hun var løsunger, at ingen visste hvem den virkelige faren var. Men de hadde nå hørt både det ene og det andre, og var det ikke en fra Haugesundskanten, så var det en handelsmann bort i Sunde. Men mor hadde aldri fortalt henne navnet hans, eller sagt noe om hvem han var. Selv om hun hadde vedgått sannen jo langt om lenge, at hun hadde fått henne før hun gifte seg. Og da hadde mor og grene, og hun hadde ikke visst si armen ro. Så kan hende hun skulle bare være glad for at hun fikk den varen hun fikk. Løs hun jo så var. Selv om han nok kunne være en latsab, kunne han, og overlåt til henne å ta seg av både jord og ungene, mens han drev med disse gardene og tegnene sine, når han ikke var på veiarbeid eller hadde arbeid i steden, så ikke kastet mer av seg enn at da de hadde på bordet. Nesten ikke en fisk å selge, men ikke for da. Han var enklest å ha med å gjøre når han fikk sledlammet sitt. Men hun trodde nok at han ikke var så opp i været for denne mannen som nå var kommet til gård, så merket det på han. Det gnatt mest i kian. Der han satt med den sure pipo i stovet og rygget at og frem i stol, som han satt og grunnet på noe. Og visste noe det var. Yngsta jente hadde jo alltid vært øgnesteden hans. Og nå hadde hun funnet seg en mann. Og det hadde vært en nordlending og sjømann. Men han kom nok over da. Hun hadde jo sett at han hadde krånet til de siste dagene, og jammen hadde han ikke spurt om de skulle ta seg en tur på fjorden og fiske med garden, så det skulle nok gå bra. Men arbeid måtte han ha, for de kunne ikke leve av trygd og deres alle fire, og her om dagen hadde han jo snakket om å få prøve seg i et arbeid i steden, han også.